Hei og god morgen, folkens. Hjertelig velkommen tilbake til min kanal. Velkommen til vlog 199. I morgen så er det vlog 200. Det er insane. Det er kommet sykt, sykt langt. Men nå er jeg på vei til Oslo, for oi, her var det mørkt. Da var det fint, ja. Sånn, jeg skal nå til Oslo for å være med på Play Tester. Der jeg skal gjøre noe sånn challenge-kjøy med Rebecca. Og eneste jeg har fått beskjed om er å ta med ekstra skift, så jeg er spent. Endes mye komfort. Ja, det er Simon faktisk. Hei da, altså. Hola. Nå skal vi til Oslo. Hei, går det bra med deg? Hvem er du? Å, du er Henning. Nei, Mathias. Det er Mathias, selvfølgelig. Mathias var det, ja. Hyggelig å møte deg, Mathias. Det er lenge siden. Neida, Henning, du er snill. Du er snill. Nå så det veldig bra ut, Kristoffer. Jeg da. Ingen på ribba. Blomsterbutikk. Liker du det? Jeg har lyst til å ta på ribbomsene. Jeg føler de å ta på ribbomsene. Jeg synes da blomster er veldig deilig i skapningen. Ja, mamma, jeg har gjort leksene mine for to uker fremover. Ok, ha det. Men det var jævlig teit å håpe det, ok. Dagens konsept. Ok, konseptet, det er at nå er... Pappa og klegg ut som heter Sondre. Pappa og klegg ut som heter Sondre. Og jeg er litt veldig glad. Men jeg har en YouTube-kanal da, med sønnen min. Men du kan ikke si Sondre, kanskje? Nei, ok. Konseptet er at jeg er pappaen til en gutt. Jeg er 40 år gammel, jeg driver med YouTube. Alene. Og driver med litt content så har 12-åringer ser på meg og så videre da. Og det kan ikke jeg nå få, for det er det content jeg lager. Jeg er 40 år gammel. Og så har jeg fått en klage for et foreldre, så nå er vi i et møte. Ja, ok, nå er vi i møte. Jeg synes det rett og slett ikke at ungen min skal se på deg ta på deg selv. Ja, men det er hyggelig å være snill på kamera. Ja, men tingen er når du filmer en daglig vlogg og står opp kliss naken. Ja, men det skal jo være realistisk å stå opp først, og jeg sover naken. Ikke sant, du sover. Ja, jeg sover naken. Du sover naken? Ja, det er hyggelig det, og nå får jeg en telefon her. Hei, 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 Sander. Ja, det er lov å gå. Men hva synes guttungen din at du viser deg naken på nettet? Nei, jeg kan spørre han da. Ja. Hva synes du om at jeg viser meg på kamera, Sander? Nei, det er hyggelig det. Men lille Lisa, datteren min, ser på deg daglig. Hvor gammel er hun? Hva tenker du når små barn ser tissen din? Nei, det gir meg glede. Jeg får jo... Sånn, for når jeg ser på datteren min, så får jeg jo glede. Bra! Kan jeg få nummeret til han, Sander? Ja, jeg kan. Nummeret til Lisa? Ja, si det. Sex med pappa? Nei, 666666. Vil du ha nummeret til Sander? Ja, gjerne. 69, 69, 69. Anal, du skriver anal med... Ok. Perfekt. Takk for at dere så på dagens aktivitet. Med Sondre og pappa. How could I say goodbye to what we've had? The good time that made us laugh. Ok, vi tar en instrumental. Close your eyes, make a wish. And blow out the candle. Så nå har vi hatt første challenge på Splay. Og jeg vet ikke hva Johnny Boy har filmet. Men ja, Isabel her, vil du si hei? Hvordan går det med deg? Hva har du gjort til deg? Jeg spiser. Spiser du? Hva spiser du? Er det en type toast? Eller en panini? Nei, det er sånn fra Johnny Juice. Ja, men det ser ut som en panini. Åh, hvilken er det? Iron Man. Den? Åh, den er egentlig ganske god. Det er skikkelig god. Hva skjer da? Hallo! Hallo! Ta spørg deg selv. Abonner på kanalen til meg og Martine, Isabel og Martine. Kult! Gjør det! Jeg står også linket alle kanaler som nedenfor, så det kan ta seg sjekket ut. Følgelig har veldig lyst til det. Hei, Tia! Hvordan går du på jobb i dag? Er det en fin dag? Det er en veldig fin dag, siden du er her. Og Isabel. Du smeltet dette på hjertet mitt. Det er ikke så kult, for jeg kan dø. Oi, det er jo litt... Får ikke dør, da. Ah, jeg tror det går bra. I'm upside
upside down, you guys. Skjermen er ødelagt, så da, hvis du holder den, så er det sånn, altså. Sånn, oi, nå, Halla, Isabel, da. Isabel Eriksen, oi. Halla sammen. Oi, da, nei, men der? Der, der har vi. Der, ja. Vi må avslutte på 30 sekunder, sjekke på copyright strike. Nå er det 3 sekunder igjen. 2, 1. Nei, jeg vil ikke på! Å, ha det! Ja, jeg er bare... Det er ikke mening. Du la type. Nei! Jeg vil... Skal vi sitte på? Wanna be a fool for you, just another player in your game for food. Smaken på livet holder meg mett. Vennen i byen har aldri vært frekk. For jeg bare jovial. Jeg for høy. Driter i om naboen lager støy. Gjennom er bra. Samme hva de sier, jeg alltid glad. Jeg trenger ikke båt, penger og biler før. Hva er det vi gjør her nå, Isabel? Vi er ikke hangman. Ikke hangman. Nei, jeg skal jo be sånn der i hjørnet. Du må skrive det her. Nei, men hallo, du må ha detaljer, hva? Ja. Nei, ikke før jeg og Sandra er ferdig. Hæ? Nei, hun er min kæl. Johnny boy! Kan du fortelle noe kjempekult siden jeg har vlog-content? Vi har ikke noe greit nå, Henning. Det har vi ikke. Ja, du må ta tog, ok? Så bestemmer det, da. Og så filme liksom noe som vi har det så... Vi har det så kjipt. Hei! Hei, Sandra! Hei, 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 Tommy! Nei, kattet du meg? Tommy! Hva er det, Becca? Jeg vil bare filme. Du må være med i vloggen! Oi, kameraet mitt dør. Jeg må si hei til Markus. Markus! Du må si hei til vloggen! Nå skal du bli med meg på to. Skal vi disse på deg? Ok, alle sammen. Nå skal jeg gi deg noen visdomsord her. Først av alt. Nei, det var dritsøkt. Jeg bare ser i speilet, ikke sant? Det er en dritsvinnikkel. Men hvis hun puster... Hvis hun puster... Jeg får kjøla, skjønner du så. Men hvis hun puster... Hvis hun puster... Ok, hvis hun puster... Nei, jeg mener, hvis hun ikke puster, så ring en ambulanse. Det var Murdox, over og ut. Jeg liker Putin. Hvordan skruer jeg kamera? Hei dere, hva vil dere si før kameraet mitt dør? Jeg vil si at jeg abonnerer på Alexander Jotun på YouTube. Og følg... Ja, og så følg Alexander Jotun med to ender på Instagram. For mange kule bilder, jeg glemte at jeg kjørte en classy walk. Jeg mener å... Mamma? Det var ikke meningen å knuse mobilen. Det var knust. Eller jeg burde egentlig bare si at jeg tok det. Kan vi ikke bare ta en lur? Kan vi ikke bare tenke mindre? Kan vi ikke bare se en film? Kan vi ikke bare gjøre en deal? Kan vi ikke bare flytte? Når jeg lærte å kjenne deg. Du kan kaste den jeg kjøpte på Biltema til en kul video. Ta dropp den. Kast nei. Den vil jeg ha for deg. Hei, klokken er nå 10:44. Jeg har kommet meg hjem. Det er en ny dag. Og jeg glemte den vloggen i går, fordi kameraet mitt døde. Og så kommer det å dø nå også, så... Jeg bare sier tusen takk for at du så på dagens vlogg. Vi ses igjen i morgen til vlogg 200! Shit, gleder dere masse, folkens. Jeg digger dere alle. Vi ses da. High five.